Kyrkelyd, nåde være med dere og fred fra Gud vår far og Herren Jesus Kristus. Velkommen hit til Herre kirke. Det er fjerde søndag i fastetida. Vi kan ikke møtes her i huset, men likevel så kan vi få være sammen om Guds ord, om bønn og ha fellesskapet med vår frelser. La oss vende oss til Gud i bønn. Kjære Gud, du som gav sonen din Jesus Kristus til soning for syndene våre, vi ber deg, lær oss å søke hjelp og trøst hos han når vi blir satt på prøve, og særlig nå i denne vanskelige tida. Ved Jesus Kristus, vår Herre, som med deg og den hellige ande lever og råder, en sann Gud fra evig og til evig. La oss så høre hva som står skrevet i brevet til hebreerne, i det fjerde kapittel, vers 14-16. Siden vi nå har en stor øversteprest som har gått inn gjennom himlene, Jesus, Guds son, så la oss holde fast på vedkjenningen. For vi har ikke en øversteprest som ikke kan lide med oss i vår vanmakt, men en som har prøvd i alt på samme måten som vi, men uten synd. La oss de få stige fram for nådens kongstol med frimod, så vi kan finne miskunn og finne nåde som gir hjelp i rette tid. Slik lyder Herrens ord. Jesus' name.
Vi leser fra Johannes 11, vers 45-53. Mange av de jødene som var kommet til Maria og hadde sett det Jesus gjorde, kom til tro på han. Men noen gikk til fariserene og fortalte hva han hadde gjort. Da kallet overprestene og fariserene sammen rådet og sa, «Hva skal vi gjøre? Denne mannen gjør mange tegn. Let vi han holde på fram slik, kommer snart alle til å tro på han. Og romerne kommer og tek både den heilage staden og folket vårt. En av dem, Kaifas, som var øvste prest det året, sa da, «Det skjønner ingenting. Det tenker ikke på at det er bedre for dykk at eit menneske dør for folket, enn at hele folket går til grunne.» Det sa han ikke av seg selv, men fordi han var øvste prest det året, talet han profetisk om at Jesus skulle dø for folket. Ja, han skulle ikke bare dø for folket, han skulle også samle til ett de Guds barn som var spredde rundt omkring. Fra den dagen la de planer om å drepe han. Slik lyder det heilage evangeliet. Denne teksten vår her, den kommer rett etter at Jesus hadde stanset i Betania. Lazarus, en av hans gode venner, var syke. De sendte båd på Jesus, men han drygde. Han ventet i flere dager før han gikk. Og når han endelig kom fram, så var Lazarus døde. Ja, han hadde alt leget i grava i 4 dager når Jesus kom. Men Jesus trøsta Maria og Martha. Han sa til dem at de ikke skulle frykte for Lazarus skulle stå opp igjen. Og så kallet Jesus Lazarus fram av grava etter 4 døgn. Kan dere tenke dere hva oppstyr det var? Folk var over seg av undring, men de som styrte. Når de fikk høre det, så ble de fylte med frykt. Mange ut av de som så, de kom til tro, sier teksten vår. Men noen, de gikk til fariserene og fortalte hva som hadde skjedd. Og denne teksten vår, den går rett ifrå det øyeblikket. Fariserene, de skriftlærde, høge rådet, øvste prestene, de ble fylte av frykt. Og så la de planer om å ta livet av Jesus. Og i si iver, etter å følge alle ritual, alle lover, alle foreskrifter, så ikke disse her, så kjente skriften ut og inn, at det var profetiene som gikk i oppfylling, at Jesus virkelig var Messias, og at alt det som skjedde nå, det stod skrevet i det de hadde lært. Det at en skulle dø for folket, det stod skrevet, men de så det ikke. Bjørn, hva med oss i dag? Forstår vi egentlig hva som skjedde? Vi kan i hvert fall lese hva som skjedde, og slik sett så kan vi greie å forstå det på en måte. Kaifas, så kom med denne her profetien, han tenkte nok på folket der og da, nå må vi gjøre alt vi kan for å beskytte folket. La vi ta livet av denne mannen, så går folket fri. Og så er vi ferdig med disse problemer og dette nærmest opprøret som vi har. Det var nok en profeti om Messias, han kom med den dagen. Og jeg tror at skal vi se på vår tid i dag, så er ikke det så helt sikkert at vi forstår det helt inn i det innste. Vi er også opptekne litt av dette her som
fariserene, de skriftlige, var i den tiden. Vi trenger en ramme å ha livet vårt i. Vi trenger en ramme for gudstjenestelivet vårt. Vi må ha noe å lene oss til. Noe fysisk, noe som er kjent hele tiden. Og ikke minst i disse dager når vi ikke får samles her i kirkene, så er det mange, tror jeg, som sier til meg, ja, hvor skal det da gå med gudstjenestelivet vårt? Hvor skal det gå med vårt forhold til nettopp Jesus? Og jeg tror at det som ble formidlet gjennom denne tiden og denne dagen, det var like mye at han var og han er den egentlige øverste presten, som ikke er avhengig av rom, tid og stad. Men han er der. Han er der med oss hele tiden. Han ser oss, og han er nær oss gjennom ordet sitt. Han er nær oss i bønna. Han har gitt oss sin heilage ande, så vi får ha den heilage ande i oss. Og slik så har vi, til tross for at vi ikke samles innenfor de fire kirkeveggene, så får vi ha samfunnet både med Jesus og med hverandre. Ikke så lett å forstå, men likevel så var dette litt av realiteten. Og vi har også, ikke minst, den teksten som jeg las fra Hebreabrevet. Der står det noe som jeg synes er veldig viktig for oss. Siden vi nå har en stor øverste prest som har gått gjennom himlene, Jesus, Guds son, så la oss holde fast på vedkjenningen. Og den vedkjenningen han vil at vi skal holde fast på, det er kanskje først og fremst hvem han er. At Jesus, han er den som var sendt av Gud hit til jorda for å være en soning for alle mennesker og slik sette alle mennesker fri overfor Gud. Og så går han videre. Vi har ikke en øverste prest som ikke kan lide med oss i vår vanmakt, men en som er prøvd i alt, på samme måte som vi, men uten synd. Så er ikke det en hvilken som helst valgt øverste prest av et folkeslag eller noen som har en myndighet her på jorda. Men det er den øverste presten som er sendt av Gud til oss. Og han kjenner både smerten, lidelsen, han vet hva det vil si å ha problem, og han er i stand til å gå med oss inn i alt det som vi måtte møte, også i en tid som dette, da vi må leve mer eller mindre isolerte fra hverandre. Så egentlig så gjelder det for oss også å holde det virkelige fokuset i disse koronatider, når det kun er det omtrent som kommer over nettet, og så øynene ser og ørene hører. Ja, det er klart at vi må også holde et fokus. Og hele livet med Jesus, det går nettopp på dette, at vi ser honom, ser hvem han er, og at vi vedkjenner oss han som vår frelser. Da har vi han i vår nærhet. Vi står ikke alene, men vi står sammen med den allmektige i vår hverdag. Men for mange av oss så betyr fellesskapet veldig mye. Det å få lov å komme til Guds hus hver søndag, og andre dager også, opplever det fellesskapet. Nå er vi frarøvet det. Ja, vi er sett litt til sides, men så kan vi møte sånn som dette, gjennom radio, gjennom bildet, og Gud, han er ikke avhengig av at vi sitter nær hverandre, at vi tar hverandre i handa hele tiden. Han er der likevel, og så får vi så godt vi kan holde kontakter med hverandre gjennom de medier som vi har, og så tror jeg at vi skal få oppleve at
Vi får møtes igjen her innenfor kirka sine vegger og lovprise og synge til han. Jeg vet der også en jente som vi fikk møte når vi var på Madagaskar, som opplevde litt av denne problematikken. Olivia, kan ikke du fortelle litt om henne og mor henne? Ja, en Olivia kom der med når hun var noen få måneder gammel, en sene kveld. Vi satt i en hytte, to av oss, var i ferd med å gå til sengs, og plutselig så hører vi forferdelige skrik og rop, og en oksekjerre som kommer ned etter bakkene. Dette var oppe i fjellet i Baraland. Vi gikk ut, og der kommer de og roper, Olivia er død, Olivia er død, Olivia er død. Hva gjør vi nå, hva gjør vi nå? Kan dere be for oss? Jeg fikk denne bylten i armene mine, og jeg kjente med en gang at det var puls. Hun var ikke død. Men det var ingen krefter. Det var som om det var tett før. De forlot jenta med oss, i lag med mora. Og vi satt menn i armene våre hele natta, ba, prøvde å få inn dråpe for dråpe med væske gjennom ei sprøyte. Og så skjedde underet at Olivia ble frisk igjen. Og når vi hentet bestefaren, som også var offerprest i dette området, eller i den landsbyen der kom ifra, så snur han seg mot mora, og så sier han, du kan få lov til å være døpt nå, både du og Olivia. For moren av Olivia, hun hadde bedt mange ganger om hun kunne få lov til å være døpt. Hun var med i ungdomskoret der, men faren, han sa nei. Du kan ikke, du får ikke lov. Og så nå kom han inn. Og det var en skikkelig feststund og en gledestund når vi der fikk lov til å ta imot både mora og Olivia i dåpen. Men så gikk det en tid, cirka et år. Da kom faren, den offerpresten, tilbake og så sa han det at nå får det være slutt med dine beinger, dere. Nå får dere følge meg. Så tok han med seg døtre og barnebarnet og hele storfamilien sin og flyttet til en plass der det ikke var hverken kirke eller kristne. Og han forbaud mora og Olivia til å ha noe som helst med den kristne sin Gud å gjøre. Faren han var ofte på reise. I arbeidet sitt som offerprest så måtte han ut, og også fordi at han trengte et levebrød. Og moren av Olivia, hun tok henne med seg opp i fjellsiden. Fann seg en plass bak en stein. Og hver eneste dag de kunne komme fra, så sa to og jenter, og sung de sungene de hadde lært, og siterte de bibelversene de kunne utenatt, for ingen av dem kunne lese eller skrive. Og så hilt de trua si ved like. Vi er ikke avhengige av et hus, en stad, en rame. Vi har full mulighet til der vi er å lese Bibelen, be og til og med dele med andre. For Olivia og mora, de klarte ikke å la være å dele med andre enda faren var hard imot dem. Vi har på langt nær slike strenge tiltak. Deler vi trua vår? Ære være Faderen og Sønnen og den hellige Ande, som var og er og være skal, en sann Gud, ifra evig og til evig.
Låt oss vedkännas troa vår. Jag tror på Gud Fader, den allmäktige som skapte himmel och jord. Jag tror på Jesus Kristus, Guds enbårne son, vår Herre, som vart avlavet den heilage ande, född av Maria mig, pint under Pontius Pilatus, vart krossfäst, dödde och vart gravlagd, for ned till dödsriket, stod upp från de döde tredje dagen, for upp till himmelen, sitt vid högra handa åt Gud, den allmäktige Fader, skall komma att därifrån och döma levande och döde. Jag tror på den heilage ande, en heilag allmän kyrka, ett samfund av de heilage, förlåtning för synderna, uppstådda av läkamen och evig liv. Amen. Låt oss vända oss till Gud i tack och bön. Herre, vi tackar dig för kyrkolydande våra och för dig du har sett oss in i din världsvide kyrka på jorden. Där trua på dig ger oss till ett. Vi tackar dig för att vi alla tider har en öppen väg in till dig i Jesus Kristus. Vi ber dig. Halt oss uppe i en sann tro som i alla tider lever i samfund med dig och i ord och gärning ära ditt namn. Himmelske far, vi ber för folket vårt och för dig som styr och är ansvarig i samfundet. Du ser oss och du vet om de stora utfordringarna vi står mitt uppe i nu. Vi tackar dig för alla som är sagt sig villiga till att ta på sig lejaransvar i denna tid. Och särskilt för alla som riskerar liv och hälsa för att ta vare på andra. Himmelske far, värna oss i nåde om folk och fäderland. Välsign kungen och hans hus och ge visdom och kraft till alla i ansvarsfulla ställningar så att de kan göra sin gärning till ära för dig och till signing för folket. Och idag ber vi särskilt för alla som är ramma av coronakrisen, både i vårt land och utöver hela jorden. Kära Herre och skapar, vi ber dig för alla dina skapningar. Hör vår bön. För alla ensamma och sjuka,
som kjenner seg tilsidesette, for alle de som lever i angst og frykt for både liv og død. Tilgi oss at vi tenker mer på oss sjøle enn på andre. Fri oss fra motløse og fortviling. Lær oss å søke deg. La oss få kjenne din nådige hjelp. Vi ber for alle de som er dobbelt rammet i disse tider. De som lever i krigssone og i områder med sultkatastrofe. Himmelske Far, miskunne deg over vår angstfullte vær. Hjelp oss å dele av de gode du så rikelig har gitt oss. Og hjelp at ikke vi vært skyld i urett og strid, men lever sammen i fred og etter din vilje, til du gjør alle ting nye, ved Jesus Kristus, vår Herre. Vår Far i himmelen, lat navnet ditt helgast, lat riket ditt komme, lat viljen din råde på jorda, slik som i himmelen. Gjev oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik vi òg tilgir våre skyldnere. Og lat oss ikke komme i fresting, men frels oss fra det vonde. For riket er ditt, og makta og æra i all eve. Amen. Låt oss prisa Herren. Herren velsigne deg og vare deg. Herren late sitt andlet lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred.